Susaisuki. Sausatsuki. Jeg må innrømme at den norske versjonen høres mye bedre. Sausatsuki. Nå står det shinku. Shinku. Da vinner den japanske versjonen. Uff. Shinku. Suginto. Suigintam. Ikke to, men tam. Sugintam. Da vinner den sin igjen. Suisaisuki. Jeg skrev litt feil. Suisatsuki. Det hørtes ganske... The fuck? Google Translate er merkelig. Åh, det er Simpson. Det er ikke noe galt med... Det er ikke noe galt med linser. Ups. Har ikke hatt så fint vær deg. Åh. Gamle bilder av broren min. Ja, dere ser han er blitt i avspilling her. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? I'm bored to death. I'm bored to death, I mean. Jeg skrev navnet hennes litt feil, men det er Lucy fra Elfenride. Der står det. Tenkte jeg skulle bare vise litt. En liten fancover. Ja, ikke så kjempebra, men allikevel. Jeg skjedde meg på skolen. Her står det en liten sang som jeg har hørt på lenge. Den er kjempefin. Det der er ikke av meg, det er fra en kompis av meg. Hagu sin nye dress. Hagu got a new dress. Does it look good on me? Skulle egentlig valgt meg sånn, men... Blech. Det er ikke så blech, but well. Kjeder meg på skolen igjen. Ante ikke hva jeg tegner her. Vet ikke hvem det skulle være. Blake. Det er hun jeg hadde på seg tegne. Herregud, hun ser så badass. Badass Chuck-Dude. Badass. Øynene er så litt mer sånn lilleaktig. Jeg skal få liksom vanne ut litt fargen her og sånn. Ja. Det er ikke så fin skrift, men ja. Ja, det var det. Her er det en til. Her er det mer sånn fanart av IA. Den første fanarten jeg lagde var ganske lenge siden det. Og vel, ja. Lenge siden det der også. For en venn.
ante ikke hva jeg tegnte her engang. Uff, nei. Nei. Og denne her var jeg faktisk mer fornøyd med. Wolf Girl. Jeg ble ikke så veldig mye fornøyd med armen hennes, men ja. Liten fan av det, Luca. Jeg har egentlig litt mange faner av henne, men hun er jo forrett Vocaloid, men det var bare det jeg hadde av henne. Blake. Blake fra Ruby. Åh, hun er så søt. Hun er så sinnssykt søt. She's so freaking cute. Det der er ufattelig lenge siden, altså. Det lover jeg. Jeg vet ikke hva jeg tenkte her engang. Åh, hei. Jeg husker dette. Uff. Når jeg var mindre, så likte jeg veldig godt Varulver. Jeg er glad for at jeg ikke gjør det nå. Ja. Både den er inspirert av Assassin's Creed Brotherhood. Likte godt det spillet. Jeg har det nå. Det er den første jeg har lagd. Første anime. Ikke bra, men ja. Bare tegnet min egen Vocaloid. Hun er rock og litt electronic. Very badass. Det er sånn jeg ville sett ut hvis jeg hadde vært en Vocaloid, altså. Ja. Nå må jeg gå ned og spise mens jeg ser på Home and Away. Skikkelig gøy, den serien der, Home and Away. Koser meg med Red Bull i dag. Red Bull. Håper jeg ikke å drikke sånn. Ha det bra. Snakkes.